Beste rådet hvis du nervøs? Ja, det var det greien deg, det må vi ta. Ja, ta råd, skjønner du. Ja. Ene var, jeg kan fortelle en morsom historie med, på, for jeg var elev fra 96 til 2002, og så ble jeg engasjert med dette med Kitsch, og satt meg inn og lest masse om det, og så hadde Nerdum da denne ideen at når vi skulle holde en foredrag, så skulle vi heller ha en samtale, han og jeg, og for at folk ikke skulle henge seg opp i at det var han som sa det, så var det var han den som lurte, og jeg svarte, for han skjønner liksom ingenting av dette her, og sånt, så vi spilte en rolle som, vi skal snakke om dette med Platon, mm. Platons dialog, at Sokrates er den som hele tiden sier det kloke, ikke Platon, at det Platon liksom som snakker, men man bytter rolle, så man får fokus på det som sies, og ikke det at det Odd Nerdum eller som sier det. Så vi gjorde det, og det fikk vi ganske fint til etter hvert, tror jeg det et par ganger. Og så husker jeg en av de første hvor vi var på vei til tror det som heter Art Students League, en slags figurativ skole da, i New York. Og jeg sitter der i taxien på vei dit, og så sammen med også en kunsthistoriker som vi kjenner, eller som hun holdt på å utdanne seg der da. Og så sier Odd meg til meg, med litt sånn der, litt sånn kjensk smil og sånn, ja, nervøs eller? Nei da, absolutt ikke. Og så sier han til meg, ja, men husk på det at man ikke bare er nervøs før du begynner, du må bli nervøs mens du holder på, for du må klare å holde oppe. Og det sånn, og da sånn, så sa det sånn litt klikk opp i hodet mitt, for det, da begynner du liksom, det som upping the game, ikke sant? Mm. Det er en ting jeg er nervøs før, det som, det, okay, det sånn amatør, ikke sant? Ja. Men du må bli nervøs mens du står der, yes. For å holde oppe. Mm. Og det, jeg vet ikke hvorfor, men det skjedde sånn litt klikk i hodet, så har jeg egentlig... Så her har jeg kommet med en annen regel, men det er egentlig det jeg lærte der på en måte, men formulert litt annerledes. Og det er det at hvis man er nervøs for noe, så er det en veldig enkel løsning, og det er bare å si ja til noe du er enda mer nervøs for. Mm. For da er du ikke så nervøs for det første, ikke sant? Ikke sant. Så det er veldig enkelt.